velkommen til julekalender. I dag det mandag den 19. desember, og det bare 5 dager til jul. Du ferdig å kjøpe inn pakka? Ja, jeg så å si ferdig med å kjøpe inn pakka. Det har vært det ganske lenge, egentlig. Så bra. Ja. Da skal vi ha en liten julenøtt. Å nei, 2 minutter til timen starter. Håper jeg ikke kommer for sent og håper ikke noen stanser meg. Å nei! Stans! Det var dagens julenøtt, og her har vi Hans Reidar som skal synge og spille for oss. Yes. You here before me. Look you in the eyes. Just like an angel. Your skin makes me cry. You float like a feather. I was special. You're so fucking special. But I'm a creep. I'm a weirdo. What the hell am I doing here? And I don't belong here. I don't care if it hurts. I'm a creep. I'm a weirdo. What the hell am I doing here? And I don't belong here. Whatever you want. You're so fucking special. I wish I was special. But I'm a creep. I'm a weirdo. What the hell am I doing here?
Det var kjempefint. Tusen takk for veldig fin sang. Takk for å være her. Ja, takk for at du kunne være og spille og synge for oss. Det var kjempefint, altså. Tusen takk for deg. Ja. Ja, og det var alt vi hadde for i dag. Vi ses i morgen.